Oi, oi, hopp. Kom igjen, altså. Au. Au. Allerede visste han, Rune. Allerede visste han. Ave. Men der kunne jeg ikke gjøre noe. Han føler seg litt ulvel. Jeg prøvde å plakke igjen. Den var tørr. We don't have time for that quality humor. Can I ask for your daughter's hand? I've recently lost mine. Jeg har en, så jeg tør ikke å si den her. Jo, kjør, kom igjen. Nei, ja, klokka er nesten 12 da. Kjør på. Nei, men det kan ikke, det er ikke så bortsom heller. If we could just get through this one. The high risk, high reward. Ja, ok, da skal jeg prøve. Ja, prøv. Nei, du må ikke hvis du ikke vil. Jeg er tilbake til samtalen med faren da. Mm. Ja, ja. Don't worry, I won't finger her. Nei! Rune. Er det etter midnatt Rune på gangen her? Vondt i hånden til. Screwdriver? I do need that. Du trenger jo en screwdriver. Det passer bra. Chatten var veldig fornøyd med joken din, Rune. Ja. Det var tydelig. det er veldig sent nå. Ja, det er innenfor. Det er det du sa at du hadde en vits, så bare tenkte jeg, nå skal Rune si et eller annet om fingring. You know me too well. Ja. Jeg tenkte bare, hvordan går samtalen dit? Ja.